als kerstmuziek, ik kan weer op je rol. Je kan je jas, je kan dansen, je kan surfen. Je kan ook als mens. Je wil een scherm en half leren leren. Zo van je ook, je zit weer op de banja. Og er jeg til skolen, det synes jeg kjempeærlig. Og så vil vi ha med noen som ikke går inn på ennå. Og lære dere å spille. For når vi spiller, så har vi kjempeartig. Og hvis jeg har sett det, bare bygget et stort nytt hus nede på Fjordana. Der blir det masse fine konserter etter hvert. Med dere, eller oss, og noen andre. Etterpå nå så er det bare å snakke med noen her. Hvis dere ønsker oss å vite litt mer instrumentene, så ta gjerne en prat med oss som står her. Hvis dere er til lærere, tar vi 2 minutter her. Har dere det bra? Ja! Har dere spist mye godteri i påska? Ja! Men jeg vet ikke at kulturskolelærere er ganske snill. De bruker å gi bort godteri på dem også. Det blir bra! Er det noen her som kjenner dere av dette før? Er det noen som ikke kjenner? Vi vil gjerne bli kjent av dere, altså. Musikk, det skal bygges ut av glede. Og det heter sangen vi vil prestere.